Den er her i sånn, og ingen som tør. Begynner noen mål opp. Ikke det. Sides. God kamp. Ja. Og den vekk, ja. God kamp. Jeg har ikke bestemt oss da. Ja, jo. Game on. Kasta hit och se på glasrutan. Kasta såna här ute så får man landa. Ja. Vad sa du på filmen alltså? Ja, det är sjukt att möta. Linjen fan. Åh, 95. Jag har 320 haft att måla sig där. Jag kunde gå bra på 305. Perfect.
straks. Det er litt bra. Tror du går ned over deg? Takk for musikkberg. Tenk på sånn at jeg først hadde fortjent deg bare skjeden min. Eller andre, mener jeg. Den andre. Visste ikke noe sånn. Nei, fyrtet på det bare fem år. Da hadde jeg hatt to på laget. Den andre var på tur inn den da. Ja, to. Det var ikke noe som noe. Nei, det var ikke jeg da. Da redde jeg tid. Ja. Prøv igjen til. Du greier en gang til, hvis. Gjerne må vi kredde en gang til fang hit. Replay. Dags. 129, da.
tar du bare den drikka der også, og så setter du ned der, og så setter du den ned der. Ja. Ja. Du tar tøm. Ja, før den ble lagt. Ja, det var tøft å ikke måle meg, altså. Heldigvis flink. Jeg har hatt det som dobbet også. Ingen hul. Ja, det var akkurat som... Det er jo også ennå. Nei, det er ikke dårlig å synge. 26? Det ser dumt ut. Hæ? Jeg tror ikke det ser dumt ut. Få han danse med. Nei, takk, det er jo bra. Det går bra. Det går bra. Ikke den bilen er ikke rart. Du kaster på rett skive da. Bil kaster. Da er det kamera hos der. Jeg er nyttig hjertet av. Nei, du er 45. Åh! Ja. Glimmer du den, eller? Ai, det er faktisk så pide, det. Vant litt om plenge der. Andre biler. Prøv å sitte på en gang eller noe. Ja, det er det. Hender seg det går bra. Ja. Takk.
Ok. Det er jo brukt. Hva er henne da? 102. Det var gode kjemper. Jeg visste ikke helvigvis jævla bil, altså. 60 kWh. Gå opp igjen. Hæ? 70 igjen. Kjempebra! 102, dagens rødløste, det er da. Nei da. Fy faen! Få kom! Game on! Et av til. Bra jobb, da. Ja, det var. Musikk til 18. Jeg sikter ikke på siste deg. Jeg burde jo lenge det opp. Nei. 23. Det er det. Det er jo bare 3-20 kroner. I hvert fall det som er best i kostnader. 3-20 kroner nå. Ja. Oi! 150. Ha det på lenge litt. Good dogs. Sånn bare. Åh, den der.
6. Hvis du blir det kjærlig. 4. Har du opp? Ja. Nå er det på. Dubbel one from. Dubbel one. Herregud. One and only. Det var ikke en liten sjanse. Å faen, du dykten satt. Du var på tur også. Ja, jeg dykten satt. Åh! Åh, herregud. Nei! Så det svimer. Ja, det var du. Jeg ødela kamera. Få bildet sånn av kamera med. Nei, jeg vet ikke den satt meg her. Ja, ja. Det var den der også. Nei, så vet du ikke gjorde det, så jeg ser den veldig bra her. Nei, det er jo nok. 4. Det er jo nok. Nei, den ferdige vil sette meg opp. Flappy. Nei, faen. Nei, jeg kjenner bra. Ja, men du kan ikke på noe, det er ikke det også. Det er ikke god. Nei, noe. Det var virkelig... Du hadde så bra sin. Make it right. Nei, nå. Faen. Ja, det er typisk at man legger det opp. Er det nei! Det er ordsnakking også, det er ikke... Nei, nå. Men nå, fin! Nå, folkens. Ei fir. Nå pakker jeg. Det er det jeg pakker da. Ei fir. Takk til deg, Mott. Nei, nå har jeg pakket. Prøv for det. Prefer, nå er det godt. Handel med god. Nei. Åh, jeg pakker på deg også. Nei, jeg vil se. Nå, ikke noe. Concentration. Ja, jeg skal ta den ned. Ta den. Få så begynne den ut. Vet du, oss virkelig, liksom, det er modig å gå og gode med. Nei, det er det så dårlig. Ja, også er det så dårlig. Mye eller noe. Da er det. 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 Da er det